Går det bra med hånda di, eller? Jeg er bare surret på litt dasspapir. Men det er samme. Men vet du hva? Viktigste er ikke å delta. Nei. Nei, det er det jeg prøvde å si. Ok, hvis vi tar dette hjem. Jeg har veldig lyst på det manuset. Du skal få 10 000 kroner av meg. Jeg driter i manus. Jeg driter i penger. Jeg skal vinne. Da flytter jeg når jeg skal varme opp. Ja, men hvor er varme hånda mi, altså? Ja, men det driter jeg. Jeg skal varme opp. Men jeg trenger deg bare... Nei, hallo! Nei, du, slapp av, da! Ok, alle klare? Ja, Thomas, det er kun seier som er godt nok her nå. Klar, ferdig! Der er de gang. Thomas var en veldig god start. Oi, oi, oi! Litt problem med vinden. Thomas blir bra. Jonna er på deg. Jonna er på deg. Thomas ligger dårlig av. Anna er på siden. Kom igjen da. Du ligger faen meg sist. Thomas er langt bak. Du må ta med deg ballongen, Jonna. Ta med deg ballongen. Litt i her i bak. Litt i her i bak. Jonna! Slutt å klovne, Gjertsen. Kom deg mål. Ja, nå skjønner jeg hva du mener. Nå skjønner jeg hva det er dritgøy når folk holder. Hæ? Hvorfor ler du ikke noe? Nå har jeg smilt litt, da. Ja, Linni! Thomas, du må fullføre, ellers så må vi diske hele laget. Kom igjen. Hallo? Kom igjen nå, Thomas. Gi Thomas en applaus. Hjelp Thomas i mål nå, folkens. Kom igjen. Alle må mål. Det er en diske på laget. Hjelp Thomas nå, folkens. Der er vi i mål. Hva er dette for noe? Ja, det var jævlig sol, og så blåser det. Står du og irriterer hele tiden? Står du maser? Vil du ikke vinne dette? Jo. Jeg prøver jo på det. Det hjelper ikke, du må motivere. Jeg prøvde jo det da, men du var jo faen meg mer ut av banen enn inn på banen. Jeg er lam. Jeg hadde gjort det der mye bedre enn det. Ok, men nå er det quiz. Kan ikke du bare... Du kan jo ta den quizen, du. Ja, jeg tar den. Men det hadde jo vært hyggelig hvis det hadde vært en lagseier dette her, da.